vi i gang. Litt behersket åpning her. Ser ut som det er Jostein Steffensen som har tatt sjansen på den raskeste åpningen her. Og så er det Mats Tokstad som går inn her. Men så er det Jon Hansen som tar andreplassen. Men det er Jostein Steffensen. Han har fått noen meter. Så får vi se da om Jon Gunnar greier å ta igjen det her. Det er 5 meter. Ja, det ser ut som dette her er litt avgjort nå. Det er ganger mellom båtene når de kommer ut på midtsiden. Det blir siste seier i hvert fall, ja. Det er Jostein Steffensen 53,82.